Hei, jeg heter Gjermund Aas. Jeg er 51 år og har forelsket meg i Monkey Bike og Dachser. Denne sykkelen har jeg brukt vinteren på å bygge, og det er ikke én ting som er originalt på den. Alt er forandret. Ifra dekker til bolter til, ja, til og med dreid skivene til støttemperen har jeg dreid selv. Og så er det en veldig spesiell lakk på den. Den finnes det bare én type av. Så er det satt på å bytte bort sånn satt det originalt på den. Og det synes jeg ikke var noe fint. Så jeg tok også og la den til siden sånn som det her. Så satt jeg på en blank lampe og et annet dashboard. Og på grunn av de fantastiske reglene vi har her i Norge, så er jo motorene så strupa at vi de smelter jo nesten når vi kjører med dem. Så denne sitter og oljekjøler på for å prøve å få kjøle den litt. Og ja, da kjenner jeg prøvde å gjøre det meste for å prøve å få temperaturen ned på motoren. Og så få litt stil på sykkelen, at den skal få litt særpreg. At det ikke sånn skal være en sånn sykkel som alle går rundt og har. Det er det jeg har lagt skylda mi i denne. Jeg fungerer jo delvis som verste til Crash & Burn i Drammen. Og har mye oppdrag for dem. Og jeg er enig med å ha mye samarbeid sammen med dem. Har jo blant annet fått inn 3-25 bygger da, som vi skal finne oss etter. Det er mange av dem som er for oss å få gang på. Det er litt veldig spennende. Jeg tror vi kommer til å ta bygget for. Det er sykler som går til for rundt 25 000. Det er 125 kubik, så det går kjøpt en 125 kubik. Ja, man skal få størst 25 000. Folk kan bare kontakte meg, så kan jeg hjelpe dem, og vi kan sette sammen en sykkel som blir noe bortimot dette her. En som ikke får, den får ikke den blakken. Den får den ikke. Men at vi kan sette sammen en sykkel og forandre på det og bygge det sånn som de vil ha det, det for deler har vi nok av. Jeg har fulgt opp med deler, og Henning har fulgt opp med deler, så det er ikke noe problem. Alt som sitter på den sykkelen her som har deler, det kommer fra Crash & Burn alt sammen. Jeg har jo drivet med, for dem som er litt interessert i motorsport, så har jeg drivet med speedway og langbane i 20 år. Og av de 20 årene så kjørte jeg på landslaget i 15 år. Jeg har en ganske god merittliste som jeg er stolt av. Men jeg vil jo fremheve kanskje den største som jeg har vunnet, det er Kirketorp-trofé i Skövde i Sverige.
Det er kun to nordmenn som har klart å vinne på 56-57 år. Og det var Basse VM som vant i 53, og så vant jeg inn i 95. Og det tror jeg det har blitt stert. Og det tror jeg er det som henger høyest for meg. Det er faktisk folk som har vært verdensmestere, som har kommet og ikke kommet til finalen engang i de løpet der borte. Jeg kjørte der borte 10 år på rad, og var i finalen i alle 10 årene. Jeg hadde andre og tredje og fjerde plasser hele tiden, og så plutselig så klinket jeg til i 95 og dro seier der borte. Så det er vel den største seieren jeg kan si jeg har oppnådd. Jeg har jo kjørt for NMK Drammen, som på 80-tallet og 90-tallet var det beste laget i Norge. Og vi vant jo både lag-NM og par-NM og individuelt NM gikk også til Drammenskjører. Så jeg har vært med den klubben som har absolutt vært desidert best gjennom hele 80-tallet og hele 90-tallet. Og det er jeg veldig stolt av. Her er G.O. Semsrep. Det har jeg drivet i 37 år. Og får håpe jeg kan drive noen år til. Takk for meg.